I morgen arrangerer NOAH, organisasjonen for dyrs rettigheter, et fakkeltog mot pels i Oslo og i seks andre byer. Det er 10 år. Seddelen om et halvt års tid. I morgen arrangerer NOAH, organisasjonen for dyrs rettigheter, et fakkeltog mot pels i Oslo og i seks andre byer. Det er 10 år siden politikerne sa at pelsdyrnæringen skulle avvikles hvis forholdene ikke ble bedre for dyrene. Og nå er det 9. gang det arrangeres fakkeltog. Velkommen hit, Siri Martinsen og Trude Mostø. Takk. Først til deg. Dere er jo blant de som arrangerer dette. Hvor stor oppslutning regner dere med å få i morgen? Vi regner med at det kommer tusenvis av mennesker i år, som det har gjort de siste par årene. Dette er jo 9. gang NOAH arrangerer fakkeltog mot pels, og oppslutningen har økt for hvert år. Og i år så tror jeg det er en stor frustrasjon med politikerne i befolkningen, fordi som du sa, det er altså 10 år siden man har blitt lovet at pelsnæringen skal legges ned, hvis ikke dyrene får mer atferdsutfoldelse, mer bevegelsesfrihet og så videre. Men dyrene sitter jo fortsatt i trange nettingbur. Det er fortsatt den samme situasjonen, og politikerne fortsetter å trenere saken, så politikerforakten tror jeg faktisk er litt i stedet. Men hjelper det med fakkeltog da? Ja, vi føler absolutt at det hjelper, så vi håper at alle som er engasjert og bryr seg om pelsdyrene kommer. Det er spesielt viktig i år, nettopp fordi vi vet at regjeringen nå sitter og diskuterer dette her. Det skal legges en utredning på bordet til Stortinget, forhåpentligvis så fort som mulig. Og vi vet at det er ulike meninger. Senterpartiet tviholder på næringen, faktisk også imot sitt eget, altså det vedtaket de selv var med på i 2002. SV prøver antageligvis å gjøre noe med det, og Arbeiderpartiet har jo også vedtatt avvikling. Og nå er det på tide at SV og Arbeiderpartiet viser at ikke Senterpartiet har vetorett i dyrevernsaker i Norge. Og for at de skal få et ekstra press i forhold til det, så er det kjempeviktig at de ser at folk er villige til å gå ut i gatene og markere sin motstand mot at vi fortsatt har dette dyreplageriet i Norge. Trude Mostø, du skal holde et innlegg, sånn som jeg har skjønt. Ja. I morgen, hva er det du skal si? Oh, det kan jeg ikke avsløre nå, men jeg tror det blir noe så kraftig. Vi har ikke fått så veldig mye tid på oss, for det veldig mange av oss som vil stille opp, heldigvis. Så vi har fått tildelt noen minutter. Men det som kanskje opptar meg allermest, og som provoserer meg allermest, er at de faglige instansene blir jo ikke hørt i denne saken. Og da er det jo landbruksministeren som jeg er kolossalt irritert på. Vi er jo begge to veterinærer, og veterinærforeningen står jo også bak oss ved å støtte oss på å si at denne driftsformen er jo rett og slett dyreplageri, kort og godt. Og det er jo ikke det at vi skal fremstå som sinte dyrevern eller noe slik ting, for det er jo ofte fakkeltog er jo litt forbundet med det. Men saken er altså så opplagt nå, og så ille, og så grusom, og veldig flaut at vi fortsatt går i fakkeltog for en sånn type sak. Mange andre land så er denne driftsformen avviklet. Hvor da? England blant annet, som jeg er fra, der avviklet den for mange år siden. Og de var jo til og med når de drev med denne type driftsform, så var de veldig lite villige til å godta forskrifter. Fordi de mente at dette var jo ren galskap å holde så store dyr i så små nettingbur. Så jeg synes at det er en befrielse egentlig å få lov til å komme og uttrykke min frustrasjon, spesielt mot landbruksministeren, som ikke tar oss alvorlig. Det minner jo mer om et diktatur, da, og at han en litt mer sånn kommunistisk lederstil, når han ikke vil høre på flertallet, og når han ikke vil høre på oss faglige folk om hva vi mener. Men argumentene deres er jo det at dette er en næring man tjener god penger på. De mener dyrene er født i bur. Dette takler de bra. Er det veldig stor forskjell på pelsdyrnæringen og andre oppdrettsformer av dyr, for å si det sånn? Det er det jo. Men vi velger jo å fokusere på pelsdyrene akkurat i denne debatten her. For nå er det jo egentlig deres tur. Vi har jo tatt for oss de andre dyreslagene før, men akkurat nå er det pelsdyrene. Og når det gjelder dette med gode penger, nå er jo denne næringen subsidiert med en del millioner av våre skattepenger hvert år. Så det er jo egentlig ikke en veldig levedyktig næringsvirksomhet.
Men hva er det som er hovedforskjellen på pelsdyrnæring og andre oppdrettsformer? Jeg må bare derfor tillegge at Noah jobber jo selvfølgelig for alle dyr også. Og man har definitivt problemer som også er eksponert I andre næringer. Kyllingnæringen har vært under sterkt søkelys, og også innenfor andre husdyrhold så det store problemer I forhold til at dyrenes adferd ikke blir tilfredsstilt. Men I forhold til pelsdyr så vi har en dyrevernlov som sier at dyrenes lidelse, altså dyr skal ikke lide unødig, og dyrenes lidelse veies hele tiden også opp mot nødvendigheten. Og I og med at vi et demokrati hvor da nå flertallet av Norges befolkning faktisk ikke synes at det nødvendig å la dyr lide I bur, for lide I bur, det gjør de, det liksom fagfolk enige om. Men det ikke nødvendig for et luksusplagg som de færreste ønsker. Og da kommer nettopp den avveiningen inn at dyrenes interesser skal veie tyngre. Og det der vi nå I det politiske landskapet, og det da man må følge dyrevelferdsloven og de faglige rådene, og si at vi må I alle fall forby pelsdyroppdrett hvis vi ikke klarer å si nei til at mink og rev holdes I kvadratmeter store nettingbur, da viser vi at vi faktisk ikke klarer å komme videre innenfor dyrevelferd I Norge. Og det ganske alvorlig, og jeg helt enig med det Trude sier om vår nye landbruksminister, og Senterpartiet som helhet. Det veldig beklagelig at et parti som kan sitte og nærmest ha vetorett da, I dyrevelferdssaker som burde vært kommet lengre I Norge. Trude Mostad, det greit å gå I noen typer pels? Det jo ikke alle dyr som jeg forstått det, som man lager pels av, som blir født I bur. Nei, altså, som den forrige landbruksministeren sa til meg på en debatt jeg var på, han beklagte at han gikk I en sauepels, men da poengterte jeg nok så tørt at sauene står jo neppe I bur, og det jo en helt annen sak. Det mink det snakk om her. Vi snakker nå om rev og mink, og det jo driftsformen vi vil ha til livet, og rent personlig, nå skal jeg ikke snakke for andre, så det den måten dyrene lever på før de skal dø, som jeg imot. Bør folk legge pelsen hjemme lørdag kveld? Ja, det nok et godt råd, og ikke bare lørdag kveld, men gjerne permanent. Dette jo en sak som forener folk som ellers har mange forskjellige meninger. Trude har sin mening, og det jo også andre som jobber veldig aktivt for andre typer saker som engasjerer seg I dette. Men det handler også om at dette har Stortinget lovet, dette har veterinærforeningen gått inn for, dette går flertallet inn for, og klarer vi ikke å sette en stopp for pelsdyroppdrett I Norge, så viser vi at vi ikke tar dyrevelferd på alvor. Vi ser bilder fra fakkeltoget I fjor igjen. Dere har gått I fakkeltoget mange år. Helt ærlig, har du tro på at pelsdyrnæringen kommer til å bli avviklet her I landet? Ja, jeg har tro på det. Vi har en litt spesiell politisk situasjon med et bittelite Senterparti som sitter her og bestemmer mye mer enn de egentlig skulle ha gjort, men jeg har definitivt tro på det. Så tusen takk for at du kom til Morgennytt, og lykke til med aksjonen I morgen. Takk skal du ha.